Nå sitter nissen med sin julegrøt, så god og søt, så god og søt. Han nikker og han smiler og han er så glad, for julegrøten vil han gjerne ha. Men rundt omkring står alle de små rotter, og de skatter, og de skatter. De vil så gjerne ha litt julegodter, og de danser, danser rundt i ring. Nissefar han tar ur med sin store skje, nei bare se og kom av sted. For julegrøten min vil jeg ha i fred, og ingen ringer vil jeg dele med. Rottene de hopper og de danser, og de svinser og de svanser. De klorer etter grøten og de stanser, og de står om nissen tett i ring, ring, ring. Nissefaren er en liten hissig propp, og med sin kropp han gjør et hopp. Jeg henter katten hvis den ikke holder opp, når katten kommer skal den opp bli stopp. Da løper alle rottene så bange, ja så bange, ja så bange. De svinser og de svanser noen ganger, og en, to, tre, så er de vekk.